Brutet sinns, brutet sinns. Hva? Det, jeg gjør ingen. Svaret du får en av, lille pikk. Jeg er filmer. Skjer ikke. Jo. Wake up to hell. Nå til. Inne er bra, inne er toppe. Hallo, jeg skal si jeg skvett vann i flasken, så sier jeg en flaske skvett i vannet. Hallo, jeg skal vann i skvetten. Vent litt, en gang til. Flaske skvett i vannet. Jeg skal vann i skvetten. Nei! Jeg skal vann i flasken. Nei, jeg skal skvett. Nei, jeg klarer ikke. Nei, vent litt. Jeg skal vann i skvetten. Nei, fortsatt det til. Jeg skal vann i skvetten. Nei! Skvett. Det skal ikke være lov. Madammen? Hvem er det? Madammen? Hva? Skå. Skå pikker da. Skvett vann i flaska. Ja! Ja!